Diskusjonen om en felles storflyplass for de tre byene Mo i Rana, Sandnessjøen og Mosjøen er ikke ny. Den strekker seg helt tilbake til 1990-tallet. Men konflikten har røtter enda lenger tilbake i tid. Jeg har herved den ære å erklære Helgelandsruten for åpnet. Året er 1968. Samferdselsminister Håkon Kyllingmark klipper snora som åpner flyplassene i Brønnøysund, Sandnessjøen og Mo i Rana. Det sikrer fast helårlig tilknytning til stamflyrutene. 19 år senere er det Vefsn og flyplassen på Kjærstad sin tur. Det blir den fjerde kortbaneflyplassen i regionen. Uten skikkelig kommunikasjon, ingen utvikling. Jeg er en tvinnotte på vei fra Mo i Rana. Det var flytypen tvinnotter som gjorde det mulig med mange småflyplasser. I dag er Helgeland, med sine over 80 000 innbyggere, en av de største regionene uten storflyplass. Vi står midt i mellom Elsfjord og i mellom Drevatn. Året er 2009. Bjørn Larsen peker og viser frem hvor en storflyplass i Vefsn bør ligge. Noen mil unna i Rana har Polarsirkelen Lufthavnutvikling planer om en storflyplass på Hauan. Begge alternativene betyr at de eksisterende flyplassene må ofres. Det er klart at det har vært gunstig hvis vi kunne samles opp om ett alternativ med en gang. At vi kunne samles om hatt en samflyplass som har vært plassert midt i regionen, geografisk sånn, at det var kort avstand for alle sammen. I 2011 fraråder Luftfartstilsynet å bygge Helgeland lufthavn på grunn av vind- og værforhold. Polarsirkelen står dermed igjen som det eneste alternativet. I 2013 ber regjering og storting om at Avinor skal planlegge med sikte på en storflyplass på Helgeland. Fornøyd, Henrik. Jeg er veldig fornøyd. I Mosjøen begynner kampen for alvor med å bevare Kjærstad. I januar i år skriver 12 ordførere på Helgeland under på et brev om at de ikke ønsker bygging av den planlagte storflyplassen på Hauan. En regional god lufthavnstruktur som vi har i dag, er det som er tilpasset det behovet vi har og det behovet vi ser fram foran oss de neste årene. Likevel i februar sier fylkesrådet at de ønsker å beholde Kjærstad og samtidig bygge en ny storflyplass på Hauan. Men er det mulig å gjøre som Ole Brumm og få begge deler? Nei, mener sjefredaktøren i Avisa Nordland. Så fylkespolitikerne er feig. Det er jo gjerne sånn med at man ønsker seg begge eller to ting på en gang, så ender man veldig ofte opp med at man ikke får noen av delene. For Stortinget kommer ikke til å si ja takk begge deler i dagens økonomiske situasjon. Ja, og nettopp flyplassstrukturen på Helgeland var tema da NRK Nordland i dag arrangerte direktesendt debattsending fra Korgen samfunnshus. Spørsmålet var hvordan lufthavnstruktur Helgeland er best tjent med, og det ble en debatt med mange heftige ordvekslinger. Ja, velkommen til Korgen og velkommen til flyplassdebatt. Vi kan ikke møte fremtiden med at Helgeland skal være den eneste regionen i Norge som ikke har tilgang til en stor flyplass. Det er den største vekstfaktoren vi kan gi både offentlig og privat sektor og innbyggere våre. Hvor mye av fellesskapets penger synes du Stortinget skal subsidiere dere med? Hvis dette prosjektet var så genialt som du ser ut på både hvorfor Urbanet ikke ser det, hvorfor fylkestinget ikke gikk inn for en nedleggelse av Kjærstad, og hvorfor 12 av 18 ordførere og et flertall av innbyggerne på Helgeland går imot nedleggelse av Kjærstad. Så det er bare tull at det er grunnlag for Rana med sine 36 000. Jeg vil gjerne utfordre han, Henrik. Hvilken annen by i Norge med 25 000 innbyggere og jernbane har en stor flyplass? Et godt flytilbud kjenner ingen kommunegrenser. Evenes er det beste beviset vi har. Det er 560 000 på Oslo-ruta, og det bor 1400 i Evenes kommune. Dere toner ned hele tiden Urbanet-rapporten, og det er litt, synes jeg er litt merkelig. Metoden er feil. De baserer seg på historisk trafikk på Helgeland, og ikke på å se på hva skjer der man har en stor lufthavn. Nei, altså, fylkestinget i Nordland hverken bygger eller legger ned flyplasser. Det må være helt klinkende. Men har dere ikke meningen? Jo, og det er jo akkurat den meningen vi har sagt. Vi har tatt bestillingen fra Helgeland de siste 25 årene på alvor. Vi har sagt klart og tydelig, bygg en ny stor flyplass på Helgeland, og bygg den nå. Så ditt råd er klart fra i fjor siden? Ja, det er ikke å bygge stor flyplass. Man skal bli det stor flyplass i Rana. Nei. Rune Pedersen. Kanskje på sikt. På lang sikt. Ja, jeg har letet frem spaden, men det er jo ikke.